Kan du spraye håret og allikevel få det til å se sunt ut? Tenk deg at frisyren både holder og føles naturlig. Med vanlig hårspray blir ofte håret klebrig og stivt. Men nå finnes nye Pantene Flex Hold hårspray med Elastess. Et unikt tilsetningsstoff som virkelig gir støtte med fleksibilitet. Så i motsetning til sprayer som føles klebrig, holder Pantene hår på plass. Uten den klebrige følelsen. Prøv nye Pantene Flex Hold spray med Elastess. Føl ditt hår, ikke din hårspray.